Jeg heter Inger Hogstad, leder BA-nettverket, nettverk for å få til bedre samspill, bedre dataflyt i tanken var bygg og anlegg, men i praksis er det samferdselsprosjekter. Og i all hovedsak veiprosjekter med alle fag som inngår i et veiprosjekt. Elin, da styrer du. Vær så god. Takk, Inger. Det var jo du som initierte et ønske om å ha dette presentert for BA-nettverket, og med tanke på den prosessen som vi er gjennom nå, så var ønsket fra meg at dette var åpent, sånn at det var mulig for ikke bare BA-nettverket, men de som omfattes av eller kan være interessenter til modellorientert byggherre. Arbeidet. Nå sitter jeg og ser bare på en hel høy med bobler, men det er gjerne greit. Ja. Så jeg skal fortelle litt om det prosjektet, og så skal jeg fortelle om den markedsundersøkelsen vi har hatt ute i den forbindelse. Så jeg kommer sannsynligvis til å bruke hele halvtimen, og så får vi håpe at jeg ikke går så fort at det ikke er mulig å få med hovedessensen i det. Mitt navn er Elin Dahl Rasmussen, som sagt. Jeg jobber på teknologi- og utviklingsstaben i utbygging. Og jeg har titelen rådgiver digitale modeller, og så er jeg da produkteier for MOPS. Så dette er liksom litt bærekraft og litt ett blikk er nok, som er på en måte det vi jobber med da. Og at dette inngår i Vegvesenet sitt nye strategiske digitaliseringsprogram, der et av de heter Heil digital verdikjede for vei. Ja. Som etat så trenger vi jo smarte løsninger på dagens fremtid og sine utfordringer, og det er det vi jobber med, og digitalisering er jo viktig i den forbindelse. Inger la ut et par linker, og jeg vet ikke om jeg skal bruke tid på selve videoen her nå, fordi den var i 4 minutter. Jeg skal heller vise en annen demonstrasjon litt senere. Men utgangspunktet er jo at vi har noen utfordringer i modellbaserte prosjekter i dag, og det er det å få eierskap til de dataene vi trenger for en hel digital verdikjede da. Vi har noen ideer om hvordan vi skal drive med modellbasert planlegging, hva som inngår i det. Og så er det grunnlag for anslaget i kostnad. Og vi skal få en vedtatt plan, selvfølgelig. Og når det gjelder prosjekteringen, som er mye av det som har foregått med revisjon av den nye håndboka, R000, så er det jo da vi skal designe løsningen og få kontroll over mengdene, og vi skal da velge kravene til det ferdige produktet. Og så er det de utførende som skal velge de ferdige produktene, i hvert fall i en totalentreprise. Og i tillegg skal det jo da være byggbart. Og så skal det leveres som bygget dokumentasjon. Og så skal jo forvaltning, drift og vedlikehold, de skal ha den ferdige dokumentasjonen. Og det jobbes jo nå med å tenke digital tvilling. Og i ISO 19650 sammenheng så brukes det begreper som Asset Information Model, blant annet. Og den må være på en sånn form at det er mulig å drive mer automatisert overvåking og predikering for å få til en god forvaltning. Men for å få til bindeleddet mellom alle disse, så er det en nøkkelkomponent her, og det er styringen av veiprosjektene. Når vi som byggherre får kontroll på HMS, kostnad, tid og kvalitet gjennom dataflyten, så vil vi kunne overlevere et prosjekt bedre som en digital tvilling fra prosjektmodellen, altså prosjektinformasjonsmodellen. Og vi bruker jo den også da til styringsbehov, og det er jo det som totalentreprenørene også nå ser mulighetene og har gjort det lenge.
Og da er det liksom holde tunga beint i munnen. Snakker vi om det modellbaserte prosjektet, grunnlaget, eller snakker vi om styringsbehovet? Så det kan vi tenke litt på videre. Hva er det slags data som trengs for styring, og hva slags data er det som trengs for å overlevere til drift og vedlikehold og for å bygge i forhold til de andre prosessene her. Det som har vært målet og som er utgangspunktet på det konseptet som vi har nå gått videre med på som MOPS, er at vi skal redusere risiko i byggeprosjektene. Og det skal vi gjøre da gjennom bedre kontroll på den digitale logistikken, eller den digitale dataflyten. Og for å få det til så har vi brukt MOPS som et grep, altså at du får et støtteverktøy som byggherre til å styre prosjektet og overvåke det i sanntid. Så det kaller vi da MOPS, modellorientert prosjektstyring i sanntid. Og det er et dashboard, et grensesnitt, der du får et blikk som er nok for å kunne følge opp kontrakten. Og det blikket skal jo være tilpasset den rollen du har, sånn at du får innsikt og støtte i styringen av prosjektet. Og for å få dette til igjen, da, så må du ha kontroll på dataflyten, og da ta aktiv stilling til disse standardiserte og åpne dataformatene, og at informasjonen fra disse formatene er presentert på nye og tidsriktige webgrensesnitt og tjenester, sånn at vi får en litt enklere inngangsport til informasjonen. Men at dataene da skal utnyttes fra potensialet som finnes i kjente verktøy. Og så skal vi overlevere effektivt bit for bit til som digital tvilling til drift og vedlikehold. Og det tenker vi vil fungere veldig bra med ISO 19650 som rammeverk, og da spesielt i en internasjonal kontekst når vi har et marked som er internasjonalt. Modellbasert prosjektgjennomføring i internasjonal kontekst krever at vi har et språk som kan kommunisere der. Ja, å gå fra BIM til digital tvilling. Vi kan tenke på BIM som det grunnlaget som vi har for å kunne ha en digital tvilling, de modellbaserte prosjektene. Og så skal vi være datadreven, og da trenger vi å sy sammen ulike ting, den digitale og den fysiske verden. Og den digitale og fysiske verden kan også være sammenheng i byggefasen som digital tvilling konsept. Ja. Og nå tenkte jeg skulle vise litt sånn ser dashbordet ut for en prosjektleder, så langt vi har utviklet dette. Så tenkte jeg å spille av ca. 1,5 minutt. Ja, vi viser at vi har en modell som er oppdatert på et tidspunkt. Og vi viser at vi har et prosjekt. Navn og prosjektnummer, og at vi har delt det inn i kostnad, tid og kvalitet. Og så kan vi gå inn på en underside for fremdrift og se hvor langt de ulike elementene er ferdigstilt i forhold til kontrakten. Og her har vi da brukt MMI, riktig nok en variasjon av den forrige, som gir verdi for byggherre. Så mye mellom MMI 400 og 500 er blitt brukt. Vi har også sakshåndtering, som er en del av kontrakten. Dette med avvikshåndtering og så videre. Det er en viktig bit som vi har implementert, modellbasert. Og så har vi da en underliggende komponent som er brukt for å høste fra dette. Så dette er en BCF-manager da, som er brukt. Ja. Og vi har brukt en webgrensesnitt som er effektivt å navigere i, og som gir enkel oversikt. Og dette er tenkt at skal være likt for alle prosjekter som ikke trenger å tilpasse oss den enkelte BIM-manualet fra en totalentreprenør, for eksempel. Her er også kobling til GIS-data, og her er klassifisering av brua i henhold til V44. Den er inndelt i områder. Ja, og kontrakt har vi koblet opp i dette, sånn at vi ser hvilke deler. Og så har vi element-ID. Vi snakker mye om at det må være en unik ID for å gjenkjenne et objekt, så dette har vi jobbet litt med. Ja,
og så er det informasjon som er interessant for prosjektleder, og ikke masse annen informasjon som gis av et prosjekteringsverktøy eller designverktøy. Yes. Og for å få dette til, så trenger vi da å ha en modell som ser data i sammenheng, og som har dedikerte kilder, som vi har identifisert ulike kilder og systemer som vi skal hente informasjon ifra. Vi har krav og informasjonsstrukturer som ontologier i semantisk web. Dette kan da komme fra UML-modelleringer, fra håndbok V2070 eller R00. Og vi har modellserver som skal lagre for eksempel IFC-filer eller GML-filer. Og i sum så er dette modellserveret. Og så har vi sakshåndtering som er modellbasert. Og vi har en viewer som er webbasert. Disse kan vi i dag kjøpe som en løsning, men vi har jobbet med å dyrke de standardene som vi trenger. Så derfor har vi jobbet aktivt med å ha forskjellige systemer for disse tre her, og forskjellige systemer for dokumentene, og en annen løsning for framdrift. Da tar vi da og samler alle dataene inn i denne hubben, i backend, som man sier. Så dette er vår koding av MOPS, som da presenteres i et grensesnitt i frontend på en nettleser, og det er det grensesnittet som en ser på. Det er her vi jobber med å sy sammen dataene gjennom å spørre til ulike kilder, og spørringen gjøres i praksis da gjennom å klikke inne i nettleseren. Når disse er sammenstilt, så begynner vi å se konturen av et felles datamiljø, eller Common Data Environment, i henhold til ISO 19650. Ja. Og det krever at vi har en måte å tilgjengeliggjøre informasjon på, og en måte å lagre informasjon. Det kan også flyte da, mulighetsrom til, som jeg sa, drift og vedlikehold. De har utviklingsprosjekter som heter Driftsstøttesenter. Det er mulig å gå i dialog med de, så de er en viktig interessent for oss. Det samme er myndigheter og regelverk som driver med kontroll og godkjenning. De inngår jo da som parallelle prosesser i byggefasen og prosjektering og byggefasen. Og så er det da selvfølgelig, vi kan godt ha en PC eller en laptop med oss ut, men vi er nødt til å få det til å samhandle i feltbruk med ulike typer teknologier. Og der kommer også bruken av ontologier inn, sånn at vi får standardisert også løsninger uavhengig av hardwaren her. Så er det også en mulighetsrom for andre byggherrer, enten de offentlige eller andre som ønsker å bidra i og forbedre denne kildekoden. Det er fri til bruk. Dette er også bare en litt enklere skisse, der du har de enkelte tjenestene som følger av de komponentene vi har inni her. En modellserver kan for eksempel være, ja, vi har brukt hjortene i testmiljøet. Det kunne vært hvem kunne det vært? Det kunne vært Trimble, eller det kunne vært hvem som helst, gitt at de har en server som rendyrker de formatene vi bruker da, i dette tilfellet IFC eller GML her, og at de da har mulighet til å bryte de ned i databaser. Da er det en smart håndtering av filer, som ikke lenger er filer, men som er smart informasjon. Og vieweren er en tjeneste som man kan bygge fra, og det samme med en sakserver. Men hvis man ser bare på der dataene ligger, og så bygger en tjeneste opp på toppen som henter fra de ulike kildene, så har vi et bedre grensesnitt i vår utvikling. Ja. Så MOPS er da en sånn en grønn ting her, som da bruker fra kjente applikasjoner som man kan kjøpe ellers i markedet. Så litt sammenhengen mellom altså dette med
behovet som trengs for å få en digital tvilling. Vi har jo virksomhetsinformasjon knyttet til tilganger og roller og sikkerhetsaspekter når det gjelder data. Og så har jeg puttet NVDB også inn der som en slags sektoransvar. Og så er det dette her med midlertidig bygge- og anleggsprosjekter, roller og tilganger og styringsmål og kontraktskrav, som er overordnet og som gjelder for alle prosjekter. Og så er det i prosjektets natur, så er det ulike typer klassifiseringer som slår inn. Vi vil alltid ha modellgrunnlaget til, til håndbok V2070 eller R000. Og så vil vi, hvis det er en bru eller en konstruksjon, ha en klassifisering i henhold til V440. Begge de to må en bru klassifiseres på, for eksempel. Har vi elektro, så må det være at den må gjerne klassifiseres på NEC 600 og i henhold til modellgrunnlaget. Yes. Og så er det dette her med felles objektegenskaper da, på tvers av klassifiseringer. Jeg skal ikke snakke så mye mer om den akkurat nå, men da er vi nede på objektnivå, og da er vi i grenseskille med innholdet som ligger i prosesskoden. Og så har jeg separert ut arbeid for seg, fordi da kan en se dette mer uavhengig av selve objektet sin egen egenskaper. Og så er det da ulike rammeverk som vi kobler og linker disse til på tvers av disse. For å få alle disse informasjonsstrukturene til å virke, så har vi valgt å bruke teknologi som heter ontologier. Det betyr at vi kan jobbe på semantisk web, og vi kan linke data smartere sammen, og da i en digital tvilling-kontekst. Det å få Internet of Things til å snakke sammen med det digitale og det fysiske. Da er det nødvendig å ha ontologier, sånn vi ser det. Så dette arbeidet jobbes det med. Vi kommer til å ta UML-modellene til Tor Sigurd og lage ontologier av de, hvis ikke han kommer oss i forkjøpet, når vi skal starte utviklingen videre. Og utviklingen av MOPS, modellorientert byggherre, gjør vi i en smidig prosess, der vi går i iterative prosesser, smidig, der vi får innsikt og definere og myldre og lage prototyper, og så tester vi og implementerer til slutt. Det gjør vi bit for bit. Og vi kan også endre prioriteringene i tråd med det som gir mest verdi i prosessen. Utviklingen er sånn at vi har hatt et konseptbolk fra Bjørnafjord-prosjektet, og nå er vi i prosess med å anskaffe de suksessfulle bitene fra den, altså felles BIM-komponenter. Det er det vi gjør her nå. Og så i 2023 så starter vi utviklingen for alvor igjen med å se enda mer på sammenhengen mellom modell, framdrift, integrasjon, kobling mot økonomi og overlevering til drift og vedlikehold. Men også da spesielt rollebasert tilnærming og dette med bruer eller tunnel eller vei, for disse ser vi på som da gjerne tre produktområder som vi kan konsentrere oss om. Og når vi kommer til 2025 så skal vi ha alle områder modellbasert, og vi skal kunne styre modellbasert på både bru, tunnel og vei og så videre. Og forhåpentligvis klarer vi å overlevere til drift og vedlikehold en digital tvilling, og at de rigger klar for det. Og her er et eksempel på hvordan man kan bruke UML-modellen med klassifisering av dokumentasjonstyper, som Tor Sigurd har i VU053. Her kan vi se det som en prosjektmodell, PIM, i henhold til ISO 19650, og at vi da har en meny i grensesnittet der vi ser på ulike temaer, gjennom å klikke, og da får vi mengdene opp automatisk her. Koden den finner dere her, hvis noen har lyst til å prøve å se hvordan den fungerer, og eventuelt anvende den til sine behov, og eventuelt også bidra tilbake igjen. Så litt om den anskaffelsesprosessen som vi er
i gang med, der vi har nå startet med en RFI eller en markedsundersøkelse. Det var da en invitasjon for å innhente informasjon om markedssituasjonen og å forberede den kommende konkurransen. Og det vi skal anskaffe nå er da en modell server og en modell viewer. Og i tillegg så skal vi anskaffe en BCF server. I hovedsak så konsentrerer vi oss nå om modellserveren og modellvieweren. Det er to separate anskaffelser, så hvis noen mener de er veldig gode på begge, så må de svare på begge. Ja. Og målgruppen er alle som leverer produkter og tjenester innen prosjektgjennomføring og digital tvilling. Og andre som er interessert i å bidra og anvende MOPS som løsning da, og bygge videre på den som en felles standard. Yes, og de spørsmålene som vi ønsket å få svar på var litt informasjon om selskaper som kan være aktuelle, og hvilke utviklingsplaner og forretningsmodeller de har. Litt om hvilke prismodeller de har. Dette med sikkerhet, IT-sikkerhet, GDPR og så videre. Og løsninger og funksjonalitet som ligger for løsningen. Og så hadde vi da for løsning og funksjonalitet, så hadde vi 16 spørsmål. Ja. Så dette med å ha komponentbasert tilnærming til de spesifikke behovene, og dette med feltbruk, litt om BCF, altså sakshåndtering, modellbasert sakshåndtering, funksjonalitet og ontologier, semantisk web, standardiserte API-er, hvor åpne er de, og hvor standardiserte er de, ja, og andre grensesnitt, som de har løsninger for. Ja, trenger jeg ikke ta så mye, men her står det for eksempel litt om absolutte krav knyttet til IFC og eventuelt andre formater som støttes, åpne, sånn. Og hvilke løsninger som de har knyttet til GML-formatet, infra GML og land infra. Og her har vi jo da har jeg tatt med det arbeidet som har blitt jobbet med i BA-nettverket for å se hvordan markedet responderer på det. Ja. Geomatikkformater, produktdokumentasjon, ISO-standarder, og dette med unike identifikatorer, problemstillinger knyttet til det. Ja, og dette med lagring, plattformer for tilgjengeliggjøring av lagring av data og så videre. Og API-lesninger i forhold til kobling mot FKB og så videre. Ja, så det er disse tre vi skal anskaffe. Det er modellserveren og en webviewer og en BCF-server, og i bunnen her ligger der en dokument- og samhandlingsløsning, som er dokumentbasert. På utsiden her så har vi synliggjort at dette er byggherren sitt behov, veldig viktig. De prosjekterende har løsninger for de prosjekterende, og ofte da tyngre designverktøy som de har samhandlingsløsninger på. Ja, og det er jo varierende grad av åpne formater som ligger til grunn i sånne løsninger. Disse her er de som skal levere inn til denne felles datamiljøet til byggherre. Og her også dette med ontologier og strukturer for maskinlesbare informasjon. Og så er det på toppen er det grensesnittet for bruk og roller og tilganger. Ja, vi er sendt ut på KGV til Doffin, og vi har fått 9 leverandører til å svare. Vi synes det var veldig bra, så hvis det er noen her nå i dag, så sier vi nok en gang takk for det.
og vi har fått mye god innsikt i det som ble levert. Ja, og nå, selvfølgelig, vi hadde en veldig kort frist, men med tanke på hvor mange som leverte på den korte fristen, så synes vi det var veldig bra. Og i tillegg så har vi også fått veldig raske svar på de spørsmålene vi stilte etterpå. Og vi fikk også svar, et spørsmål stilt, bare et. Og det var om det også omfattet den dokument- og samhandlingsløsningen, fordi det er en prosess på det. Og det er det ikke, fordi dette handler om de modellbaserte komponentene. Og så har vi jobbet, hatt et par møter med fylkeskommunene, eller representanter for fylkeskommunene, og de, i forhold til de, deres anskaffelser på byggherre HMS, så sammenfalt det i tid å ha dialog med de. Ja. Så hvis noen lurer, så er vi jo opptatt av konkurranse i markedet, og det er det vi sjekker ut i denne undersøkelsen. Og vårt inntrykk er at det der er godt grunnlag for konkurranse for de som vil. Så ligger det i hvert fall i roadmappet til flere å tenke sånn som vi har gjort her nå. Og så måtte vi stille et par tilleggsspørsmål som vi fikk raskt svar på, som sagt. Og dette ene var knyttet til eierskap i forhold til sikkerhet og IT-sikkerhet og personvernsikkerhet. Og det var vel de aller fleste var godt forankret innenfor EU og EØS. Og så dette med modell viewer. Vi kan godt ta med en iPad eller ting i felt, men uten posisjonering så får det gjerne begrenset verdi fremover. Så vi ønsket å høre hvordan planene eller løsningene er tilrettelagt for posisjonering, og hvilke støtte der er for det. Og det legger jo til rette for funksjonalitet knyttet til AR for eksempel, og se mer. Ja, at du automatisk kommer til det rette stedet i modellen da. Ja, og nå sitter vi her i BA-nettverket som en respons på et ønske fra BA-nettverket, og jeg synes det var en fin anledning til å dele det inntrykket vi har fått. Jeg kan jo ikke avsløre for mye i forhold til prosessen som er videre. Jeg tror jeg har sagt så mye nesten som jeg kan, og så må dere gjerne stille spørsmål, så får vi se om jeg kan svare. Ja, men det, sånn sett er det jo åpenhet knyttet til konseptet vi har lagt, og de prinsippene for veien videre da. Her er det en del lenker som dere kan se på det utviklingsarbeidet som er gjort her oppe. Ja, de testløsningene som vi har lagt, og en del nyhetssaker som er koblet opp til det valgte konseptet fra Bolk Pilot på Bjørnafjorden. Jeg hadde ikke tenkt å ta noe på dette. Det, ja, jeg kan gjerne gjøre det da. Det var bare ett minutt. Det handler jo da om bruk av ontologier og semantisk web for å få bedre informasjonsdeling. Dette vant vi da pris for i Building Smart International for å ha et tilgjengelig sted og ha disse informasjonsstrukturene på en måte som kan anvendes på tvers av bransjer. Og her har vi da hatt såkalt sakte hackathon, der vi hadde tre møter der vi introduserte maskinløsbare kravene, og så ble det stilt spørsmål i rundt to, og så ble det levert test. Prototyper i runde 3 da, fra de leverandørene dere så. Ja. Og så har vi jo også lyst å bevege oss inn på spillteknologi og sørge for at neste generasjon blir med oss på veien videre. Så her, det første som ble lagt før vi holdt på med dashbordet var en
en storymap egentlig, basert på spillteknologi. Denne løsningen er dashboard-løsning, men vi har også en løsning for VR-briller, og vi har også en AR-prototype da fra Apple-produktene. Men vi stoppte denne koblingen i utviklingen av dashboard-løsningen fordi det var ikke modent nok. Men vi har skisser som viser hvordan vi nå kan trekke informasjon ut fra en modellserver og over til et spillgrensesnitt. Og det tenker vi også å jobbe med videre. Yes. Så var dette for fort, Inger? Da er det egentlig åpent for spørsmål, tenker jeg. Så kan jeg la... ikke den, jeg tror jeg skal la denne skissen få lov å vise litt. Forventningen er at vi har anskaffet modellserver og saksserver for modeller og en webviewer, modellviewer, i løpet av året og kode den ferdig, sånn at vi kan starte utviklingsprosessen i 2023. Yes. Er det lov å spørre spørsmål, Helen? Selvfølgelig. Jan-Erik fra Trimble. Hei, kan du si noe mer om tidsplanen for utlysning av BIM-viewer, BIM-server, SF-server? En ting er når du ser det ferdig, ikke sant? Men når utlysningen kommer. Og ikke rett før fellesferien, da. Vi sitter og teller på knappene om vi når det, men uansett så blir det i så fall god tid til å se gjennom bilagene og til å vi har en god prosess som går ut over den minimums tidsfresten da. Så det, ja. Så det blir ferien, ja? Kanskje litt ferie. Ok, takk. Du har vel bare 4 uker ferie, har du ikke det? Ja, slags. Ja, men vi har lagt en god buffer. Men som sagt, det kan være det holder hardt før ferien, men vi prøver kanskje på det. Ok, takk skal du ha. Andre spørsmål? Veldig stille. Alle håper at andre... Det ble så ekko når jeg snakker, men nå var det borte. Tusen takk, Elin. Det kan vel hende at det er sånn her også, at man ønsker å stille spørsmål uten at konkurrentene eller potensielle konkurrenter hører hva man stiller spørsmål om. Jeg vet ikke om det er sånn, men jeg kan tenke på det. Nå er det en hånd oppe, da. Og Derek? Ja, og Derek Rommetøtt fra Hans Jacobsen. Det er jo bare spørsmål om denne her plattformen med database og BIM-viewer og så videre. Er det noe dere ser for dere at blir tilgjengeliggjort for prosjekterende og entreprenører også i planleggings- og byggefasen, eller vil dette være et verktøy for byggeledelsen? Dette er byggherre sine behov, så dette er på en måte mottaksapparat for samhandling i henhold til byggherreforskriften, om du skal si det sånn. Så i prinsippet så blir mottaksapparat fra de prosjekterende og de utførende, det blir gjennom dokument- og samhandlingsløsningen for dokumenter. Men alt blir tilgjengelig gjort gjennom API-et til MOPS da. Men alt havner inn her, og så blir det dyttet videre. Hvis det er IFC-filer, så blir de dyttet videre og brekt ned i database og dokumentasjon, og geometri her. Eller hvis den da omfatter GML-lag, hvis vi får til det, så ja. Så en totalentreprise for eksempel, så vil ikke entreprenør og hans rådgiver kunne bruke dette som sitt verktøy for å samhandle med modeller og hente ut mengder og så videre? Eh,
prinsipielt, jo, så går det an. Og så jo spørsmålet hvordan, altså vi har ikke gått opp de grensesnittene mellom leverandør og byggherre enda, annet enn at vi har et sted vi tar imot og forvalter det videre. Vi jo nødt til å ha toveis kommunikasjon på en eller annen plass, og så spørsmålet om dere selv som totalentreprenører kan ha den toveis kommunikasjonen med deres prosjekterende og utførende. Så, men altså, som sagt, kildekoden åpen. Det mulig å se om man kan utnytte den som totalentreprenør, og eventuelt bidra til å lage den enda bedre. Så jeg kan ikke si at det en nei, men vi utvikler den for byggherren sitt behov da. Ja, nei, men det jo interessant tanke i hvert fall å tilby det samme verktøy til de som jobber i prosjektene, da, så de slipper å bygge opp sitt eget parallelle system. Ja, så det jo bare et grensesnitt på toppen av de komponentene dere som totalentreprenør velger å bruke da, på de underliggende tjenestene. Så. Takk. Andre spørsmål? Nei, men jeg håper i alle fall at folk har fått litt... Elin er en hånd oppe. Ja, hei, Katrin. Hei. Jeg synes det er utrolig bra. Jeg synes det er et veldig spennende prosjekt som du har der. Det jeg lurer på er tanken i henhold til videre, eller asset information, og lagring av data der. Du sa noe om det, men hva er... Ja, altså, grunnen til at vi skulle til å si kunne anskaffe disse tre komponentene, er jo fordi vi gjør det i et fellesskap på hele etaten. Sånn at disse blir minimum på IFC, så blir det felles lagringssted for alle modeller på IFC. Og da har vi en kilde til informasjon som kan brukes til alle typer utviklingsarbeid som Vegvesenet som etat lager, og som blir tilgjengelig som informasjon til andre gjennom åpne API-er for uttrekk av informasjon. Og så handler det jo da i MOPS om tilgjengelig eller tilgangsstyring da, i forhold til hvem som skal kunne bruke hvilken informasjon. Så tanken er å vedlikeholde den databasen, så hvis det blir endringer og omprosjekteringer og sånn, den blir vedlikehold? Det er mulig, den tanken der, ja. Ja. Men det er ikke gått opp et sånt løp, forstår jeg, med tanke på BIM i drift. Det er ikke tenkt for driftfasen, eller? Jo, vi sier at mulighetsrommet er der for de til å hente informasjonen fra disse dedikerte kildene, og så må man få drift og vedlikehold med oss på veien til hvordan disse kan og brukes videre. Tror du at dere tar inn alle prosjekter som eksisterer per i dag og setter inn der også? Eller blir det fra nå? Det er, altså, for å bruke det i dette grensesnittet her, så krever det at det er klassifisert i henhold til V44 når det gjelder bruer. For at det skal kunne bruke kildekoden til noe fornuftig. Så da er det i så fall en jobb som drift og vedlikehold må gjøre på eksisterende dokumentasjon. Ja, veldig bra. Jeg synes det er en utrolig fin plattform. Ja. Ja, Gjermund. Hallo, ja. Med riffhatten min, med riffhatten min på e-rom, hva tenker du dette erstatter, eller hvor ligger den i sammenheng med dette her? Denne som heter dokument- og samhandlingsløsning er den som drift og vedlikehold nå anskaffer, og det er vårt prosjekt erstatter e-rom som har denne, men det handler om dokumenter. Og da er liksom håndteringen av en IFC-fil som et dokument, er jo
dette regndyrker gjerne en samhandlingsprosess knyttet til dokumenter, mens vi har anvendt det videre på en smart måte i et grensesnitt her. Så dette er på en måte den fremtidige versjonen etter hvert som vi utvikler. Så ja. Vi har et eget prosjekt, Erstatte Airroom, og det inngår i denne biten her. Mens det vi gjør i MOPS, det er på en måte en datadreven, full datadreven byggherreorganisasjon da, og med mulighet for andre deler av organisasjonen. Takk. Ja, Inger? Da, to ting. Den ene kanskje er, jeg har lyst til å nevne det, tilfellet er interessant for noen. Og jeg aner ikke om det er kommet helt bortebom, men i hvert fall OGC er jo parallellorganisasjonen til Building Smart International, Open GIS Consortium er det vel det står for, og Kartverket arrangerer webinar 23. juni klokka 10 til 11 om OGC API-er. Jeg har hørt det en gang før i et møte, og jeg synes det var kjempespennende. Og jeg vil tro at det er noen som er med i møtet i dag som kanskje er interessert å delta på det. Og det gjøres sikkert opptak, så det blir lagt ut på Kartverket. Altså, jeg lover ikke, men jeg tror det. Det er vanlig å legge ut webinarer etterpå. Men kontakt Kartverket eller spør meg etterpå, så jeg sier det lille jeg kan i hvert fall. Det lille jeg vet. Men den andre tingen var den der bobla her som er stipla strek rundt, som står infra GML vei. Ja. Ja. Skal vi lave det å spørre? Jeg kunne godt ha plukket det i begge to i en. Jeg har også en skisse som viser begge to i en. Men det er jo litt fordi, hvis du ser her da, sant, så modellserver, geodatabase. I dag så er de to separate ting, men det kan fort bli en. Hvis markedet vil, så prinsippet så er det kanskje ingen forskjell. Så ja, det handler om geometri og databaser av informasjon knyttet til geometri. For det jeg ja, bare infra GML, den er bare kjempestort i innhold, og bare si at det som vi har gjort rundt veikropp hittil, det gjenbruker, altså tar utgangspunkt i veldig liten del av infra GML. Så infra GML har jo det er veldig omfattende, men i forbindelse med den jobben som vi har gjort i SOSI Veikropp, så er det veldig liten del. Det er i all hovedsak alignment og et par, jeg vet ikke om jeg skal si bagateller, men et par grunnleggende prinsipper i tillegg til det da. Resten så er det litt annerledes. Ja. Det, vi har ifra konseptet da, så har vi jo valgt å jobbe med en bit, og det er da Bjørnafjorden bru, og det er en bru, og det er i henhold til gjeldende praksis for bruleveranser, og da opp mot myndighet og regelverk sin beskrivelse av beste praksis og bransjen da som har brukt IFC. Så det er det vi har jobbet utifra, og det har fungert veldig bra på det vi har testet opp mot kodingen. Og så har vi ikke jobbet med GML eller SOSI Veikropp ennå, fordi det er ingen prosjekter som har det. Men det kan fort bli at en jobber med det, men vi har også denne rollebaserte tilnærmingen, at det er en prosjektleder sitt behov som skal tilfredsstilles. Altså det bruker perspektivet da. Man kan fort snakke om løsninger og teknologi, men like viktig og er det som er kode for at prosjektlederen skal få den statusen som de trenger
fra dag til dag. Ja, de skal få innsikt, og hva som ligger i bak og svive, det er på en måte en del av de proof of conceptene vi er nødt til å gjøre. Og nå har vi jo tatt noe stilling til, i alle fall IFC, for bruer og for konstruksjoner. Jeg har lyst til å nevne en ting til også, som kanskje noen synes er spennende her, og det er, som ikke vanligvis er med i BNettverks treff, da. Og det er at Nasjonal Veidatabank har jo hatt, altså det ble generert XST-skjemaer for GML for 6 år siden, aldri tatt i bruk. Og nå for noen måneder siden så laget Knut Jetlund i Statens Vegvesen en parallell som heter da IFC Property Set Definitions for datakatalogen til NVDB. Bare i tilfelle noen synes det er interessant, så ja. Finnes det altså standardiserte IFC-oppskriftskjemaer, da, så vidt jeg har forstått det, for alle objekttyper som skal inn i Nasjonal Veidatabank, eller som er der. Jeg kan vise det som har av ontologier foreløpig, som da er basert på NVDB er vel basert på en UML-modell for NVDB. Bare sånn for de som da jobber med Tor Sigurd sitt arbeid og håndbokrevisjon og UML-modeller og lurer på hvorfor man skal ha det, så er ontologier på en måte semantisk anvendelse av de samme dataene gjennom ontologier. For å arrestere meg bittelitt hvis jeg knoter bittelitt med ord og definisjoner her, men sånn cirka den forståelsen. Og vi har også valgt å lage ontologi for dette med MMI, altså har vi lagt noe som heter prosjektstyring i forhold til informasjonsarkitektur eller informasjonsforvaltning. Så her kan vi jo følge på med egentlig det vi ønsker, og så er det jo bruken, altså hvis alle bruker for eksempel ontologiene fra Statens Vegvesen, så vil alle få samme validering opp inn i sine softwareløsninger og så videre, og de vil kunne få det til å snakke maskinlesbart gjennom sine API-er. Når de lager API-er. Yes. V44, den ble til som en som et Excel-matrise som ble konvertert over til som ontologi ved bruk av noe sånn Sparkel og så videre. For de som kjenner det. Her ser dere også at vi allerede har linket forståelsen mellom håndbok V44 og IFC 4.3. Og det kan vi gjøre, sant? Vi kan linke V440 og lage en linkeregel for kanskje FKB byggtekniske anlegg, for eksempel. Yes. Og R2061-62, det er jo prosesskodene. Disse krever jo at det finnes informasjon i et objekt som kan koble opp den prosessen som det objektet krever. Så, men den strukturen på hvor den prosessen skal vise, det mangler jo foreløpig. Og det, da er vi inne på dette her med felles objektegenskaper. Og det er nok det gjerne bransjen litt er på jakt etter. Litt mer sånn generisk egenskaps matrise, da. Yes.
noen skisser. Jeg bare sikkert snart avslutter, men det er noen prototyper på designskisser som vi har lagt videre, som ikke finnes i selve konseptet så langt. Ja, dette med å logge inn på løsningen. Bedre beskrivelse av mengder. Når du klikker på ting her, så har vi brukt en standardisert, strukturert fremstilling av klassifiseringen etter V44, som gir oss resultater på en enhetlig måte. Fra IFC-filer i dette tilfellet. Linking til andre systemer, underliggende systemer som jeg snakket om, som er de systemene vi får data inn i dette grensesnittet. Vi har også API-er som er andre sine åpne API-er knyttet til værdata for eksempel. Og her ser vi også at vi kan koble til digital tvilling og dronedata i forhold til fortløpende inspeksjon og kontrolloppgaver for eksempel. Kan vi bruke drone til? Og dette er koblet opp mot modellen. Her ser vi kontraktene. Det krever jo at vi har informasjon om kontrakt i en database som linker opp til objektet. Og her på saker så ser vi at vi bruker stort sett BCF-standarden, men pluss noen tilleggskolonner. I tillegg så har vi brukt andre labelinger på det som finnes i BCF-standarden, men lenken er basert på den. Ja, et litt slag, litt sånn et blikk er nok basert på hovedmengder. En struktur for hvordan du viser mengdene, tabell eller diagram. Og med fokus på de hovedmaterialtyperne som prosjektleder er opptatt av her. Og vist i diagram. Søk på enkelt objekter, enkelt elementer i forhold til vårt styringsnivå. Under en sånn en søyle så kan det selvfølgelig ligge underliggende objekter som ikke vi styrer på, men som da blir aggregert opp til vårt styringsnivå. Her om da, ja, for eksempel klima. Det har jeg en bedre skisse på senere. Og her er tanken at de objektene som på ankommet byggeplass på MMI 460, som ikke er i rute, de er da røde. Og vil da bli markert rød når du klikker på grafen. Og du vil få opp hvilke som da er bak kritisk linje. Ja, forholdet til ja, hvilke avhengigheter den har. Og her ser dere også at vi kan velge hvilken kontrakt vi ser på. Her er totaloversikt, kontrakt 2 og 3 og så videre. Og hvilke som er foran og bak skjema i forhold til det de har sagt. Litt om sporing. Et produkt fra Kina, jeg har gjerne ikke så lyst til det akkurat nå, hva vet jeg. Tyrkia. Og inn til Norway. Skal vi se. Ja, og her er graf basert på kritisk linje. Dette er jo litt mer, jeg oppdagte det, litt mer sånn komplekse sammenhenger som må kodes her, og det finnes da sikkert ting i på nettet som kan brukes. Yes, og her er da for eksempel en slags pakkesporing, der du gjennom RFID-koder og så videre kan vite hvor ting er hen i forhold til et kart. Og da kunne vi ha brukt avgrensingen på anleggsområdet, at når det kommer inn forbi en geografisk polygon for eksempel, så endres MMI-en automatisk til ankommet byggeplass. Ja. Kan jeg spørre en ting?
Ja, hvem spør? Katrin i Trimbol. Jeg bare så at du har alle mengder inne der og kontrakt. Er tanken av, i hovedentreprisen at dette blir målebrev? At du får gevinst realisere den kontraktmengde koblingen, og entreprenøren trenger ikke innlevere målebrev til slutt? Ja, det håper jeg virkelig. Ja, bra. Det tenker jeg veldig bra. Ja. Så poenget er jo at det rapporteres gjennom statusendring på enkeltobjekter, og at de da har oppnådd den kvaliteten de skal ha på det tidspunktet. Så får vi jo se hvor bra vi får det til, og om vi er avhengig av andre, hvor mange andre biter vi er avhengig av da, for å få det til. Og da, jeg vet at bransjen har noen sånne fargekoder på MMI. Her har vi prøvd å gjøre en litt sånn universell utforming, tilnærming på det. Så jeg vet ikke om den reviderte MMI-veilederen har tatt det med i sin veileder. For det er forskjell på sånn vi tenker da, at det der blir sånn rød, gul og grønne trafikklys basert på hvordan vi ligger an, om vi er foran eller bak skjema, mens her er det mer en sånn generell betraktning av hvor hele brua er i et fargespekter, uten å måtte forholde seg til om du er i rute eller ei. Det er bare en ren status når det er i tråd med denne. Yes. Litt dette her med avvik og fravik, hvordan den kan vise det. Og det håper jeg virkelig at vi får til og kan få en god prosess inn mot myndighet og regelverk, at prosessene på det blir gjennom et grensesnitt som dette. Yes, jeg tror jeg skal si takk for meg nå klokka 14:30, så hvis det ikke er noen flere spørsmål, så er vi gjerne ferdig, Inger. Ja. Det synes jeg var en veldig fin gjennomgang, og så kan jeg tenke meg at det er jo flere som sikkert har lyst til å spørre deg om ting. Ellers, og da vet jo du hva du kan svare på, ikke? Ja, ja men det er jo, ta gjerne kontakt, så svarer jeg på det jeg kan svare på. Ja, spennende. Det blir spennende å høre mer. Her får du applaus. Men da sier jeg tusen takk for møtet, og takk for at dere var med, og takk for også. Men tusen takk for at dere var med. Da går jeg ut og møter. Ha det bra. Ha det bra.